Jeg var så glad fordi plutselig lys og farve kommer frem på en helt annen måte enn det jeg husker når jeg så på originalen for 30 år siden. Som en del av Nasjonalbibliotekets satsning på middelalderhistorie og bevaringen av den norske filmarven, har vi digitalisert Kristin Lavransdatter og restaurert den fra de analoge rullene. Spillefilmen prioriteres fordi det er den som er kjent, det er den folk har minner av. Det var de store produksjonene, de store skuespillerne, det var der kunsten var. At vi restaurerer, gjør det så nydelig og flott som det kan bli. For hva skal vi mennesker gjøre uten kunst? Det første vi må gjøre når vi skal lage en ny digital utgivelse av Kristin Lavransdatter, er at vi må gå til magasinet og hente ut det beste materialet vi har. Grunnen til at vi ikke valgte negative var at det var klippet i stykker for en utenlandsk versjon som var 50 minutter kortere. Så er neste steg at den går inn til preparering, og da går den nøye gjennom hvor de sjekker for skader, og de reparerer den for skader, og de renser den. Da renser vi det for fingeravtrykk, smuss, skit, maskinolje, støv, ikke minst. Så den er støvfri når den skal videre i skanner. På Kristin Lavransdatter er det et optisk lydspor som laseren leser, så du da får inn til datamaskinen som skal digitalisere det her. Mener du meg, Kristin? Vil du at jeg skal følge deg? Nå har vi fått første rullen av Kristin Lavransdatter-filmen her, ifra prep. Så nå skal han tres opp i skanneren for å få laget en digital kopi. Filmen blir skannet i 4K-oppløsning i DPX-format. DPX-bildene er ukomprimerte, og hvert enkelt stillbilde blir på ca. 110 MB. Når filmen er ferdig skannet, så blir han lagret på en server, og da er han klar for postproduksjon. Etter at den er blitt digitalisert, så skal filmen etterbehandles. Da gjør vi sammenligning av den originale visningskopien i kinoen vår. Og så har vi den digitale versjonen da, til venstre, og så har vi den originale visningskopien til høyre. Filmen, sånn som den var på premieredagen, er det som er fasiten vår, og sånn vi ønsker at den ferdige filmutgivelsen skal se ut. Utover digitalisering, lyssetting, synkronisering av lyd og bilde, så har det blitt utført en digital retusj hvor man fjerner riper og striper og eventuelle flekker fra bildet. Og det samme gjøres med lyden, slik at støy reduseres. Kristin Lavransdatter var veldig populær da den kom, og det var en feber. Kristin-feber, står det om i avisene. Og sånn var det med flere langfilmer, og de er etterspurt og har vært veldig lite tilgjengelige de siste årene. Alle disse forskjellige filmene som folk har minner av, men som de ikke har sett på lang, lang tid, de har siden kinoen ble digitalisert i 2011 ikke vært tilgjengelige. Så det er vårt arbeid nå i årene fremover. Alle de analoge filmene fra den historiske perioden, de må jo digitaliseres. Å se den nå,
Lysene var større, farvene var bedre, og vi hadde verdens beste fotograf, Sven Nykvist. Kanskje han sitter i himmelen og ser på, så tenker han, oi, de har tatt vare på, så min kunst i denne filmen, Kristin Lavransdatter, den er nå det beste den kan være.